kjære mødre og døtre, og kjære fedre og sønner også. Både dere her som sitter her i litteraturhuset, og dere som følger denne samtalen på en eller annen skjerm, et eller annet sted i dette landet. Hjertelig velkommen alle sammen. Jeg heter Agnes Moxnes, og grunnen til at vi er her i dag, det er at Riksteatret skal sette opp for første gang i Norge et stykke av Thomas Bernhard, som han ga ut i 1981. Am Ziel heter det på tysk, men ved målet i Sverredals oversettelse. Premiere, og da legger stykket ut på, eller teater ut på turné, det er 15. september. Og så er det, bare for å ha nevnt det, Johannes Holmen Dahl, som har regien. Mange så kanskje hans En tid for glede, som gikk på Det Norske Teatret nylig, og ikke minst også Hamlet på Nationaltheatret. Tre skuespillere er med, Anne Krigsvold, Josefine Frida og Carl Vidar Lende, så er det nevnt. Og kanskje ikke så veldig overraskende som for dere som er her nå, stykkets tema er blant annet det ofte så innmari vanskelige forholdet mellom mor og datter. Så før dagens eksperter på tema kommer opp, så skal vi se et klipp fra torsdagens prøve på Riksteatret. Og her møter dere da Anne Krigsvold som moren og Josefine Frida som datteren. Hvor mye har jeg ikke å takke deg for, barnet mitt? Og nå vil du forlate meg? Nei. Nei, du kommer ikke til å forlate meg. Det kan du ikke. Men du er fullstendig fri, selvsagt. Du kan gjøre hva du vil. Det har jeg alltid sagt til deg. Fri. Fri, barnet mitt. Så, vær så snill og pakke videre. Så du blir ferdig til vår venn kommer, vårt dramatiske geni, vår suksessforfatter som har skrevet drama redde seg den som kan. Jeg lurer egentlig på hvorfor det ikke heter redde seg den som kan, denne forestillingen. Men der dukket jo egentlig problemstillingene opp på rekke og rad, altså morens veldig doble signaler. Du kan frigjøre deg når som helst, vær så god, men tro ikke at du er levedyktig uten meg. Og dessuten den kommanderende moren da, sjefen selv med klar melding, fortsett å gjøre akkurat det jeg sier. Og for å snakke om dette, psykologen, familieterapeuten, moren og datteren, Sissel Gran, velkommen opp hit. Og, ja, kom. Vi har ventet. Og en som heller ikke er ukjent med dette tema, forfatter, mor og datter, Vigdis Hjorth. Velkommen opp. Ja. Nå skulle vel jeg egentlig ha ventet til dere hadde satt dere. Nå skal ikke vi bruke mye tid til å snakke om menn. Men vi må si et par ord, Vigdis, om den østerrikske forfatteren Thomas Bernhard. Kan ikke du hjelpe oss litt med det? Ja, altså han født i 1931, død i 1989. Og en dramatiker og prosaforfatter. Veldig mange norske forfattere er veldig opptatt av han som prosaforfatter. Og har skrevet veldig kritisk og krasst om Østerrike, sitt eget land. Og har da på en måte, og særlig om kulturen og kultureliten, og sier at det er falskt, gjennomfalskt alt sammen. Og har også da kommet på kant med Østerrike. Men nå er han jo geniforklart og løftet fram. Han har også skrevet, jeg tror han kan være litt komplisert, i en bok som heter Trær som faller, så skriver han om sånne store kulturpersonligheter som liksom faller døde til ord. Men en inngang til forfatterskapet er
fire små, veldig sånne selvbiografiske bøker. De veldig lette. Og i en av de så sier han noe som litt interessant i forhold til det vi nevner i dag. Fordi han hadde en veldig vanskelig barndom. Men han sier, og det vokste opp delvis hos sin bestefar, så står det. Min bestefar, altså min morfar, reddet meg ut av sløvheten og den ødselige stanken av jordtragedie, som allerede milliarder og atter milliarder av mennesker blitt kvalt i. Han trakk meg tidlig nok, og ikke uten en smertefull opptuktelsesprosess, opp av alminnelighetssumpen, heldigvis med hodet først, så resten. Og det kanskje det de foresatte skal gjøre, da. Det kan vi jo diskutere i dag. Ja, han har jo skrevet en rekke romaner og teaterstykker. Dette faktisk det eneste hvor det en kvinne som har hovedrollen. Og da det jo kanskje viktig, og det som du nevner litt der også, at du husker at han hadde et veldig komplisert forhold til sin egen mor. Han var en såkalt uekte sønn. Noen mener at han et resultat av en voldtekt. Og faren ville jo hverken ha noe med moren hans eller ham å gjøre. Og det var vel da lille Bernard som på en måte fikk skylda da for morens elendighet. Vi jo på 1930-tallet her nå. Nå jo ved målet ikke akkurat kjøkkenbenkrealisme, det kan vi vel ikke kalle det. Men moren skarp, hun ulykkelig, hun dominerende, hun drikkfeldig og hun rasende. Hvordan leser du dette stykket litt sånn kort? Nei, jeg synes det et fantastisk stykke, fordi at det går mange sånne stykker, hvis det skal bli for realistisk, blir jo ordrike, for vi bruker jo mødre og døtre bruker jo en masse ord. Vi veldig flinke til å bruke, vi snakker jo veldig mye, veldig ofte. Men her det, kanskje fordi det skrevet til en mann, det liksom inn til beinet som dere så i dette lille stykket her. Men, og jeg synes jo også at moren som dere ser her krevende på sin helt spesielle måte, men også gjenkjennelig for veldig mange, samtidig som det og det vil jeg gå ut fra at stykket også viser, at det viser også en form for kjærlighet da, og gjensidig avhengighet, og også det aldrende mennesket som mister makt, og det gjør jo alle som har vært vant, tenk så mektige en mor i barnets barndom. Og så blir det omvendt, og det veldig mange som ikke tåler den utviklingen og retretten fra makten, for å si det sånn. Sissel, moren i dette stykket binder jo datteren sin veldig, veldig sterkt til seg, ved bruk av språket. Egentlig temmelig brutalt også, men datteren bøyer unna i stedet for å frigjøre seg. Med psykologens blikk, hva ser du? Ja, hva skal jeg si? Moren eldre enn datteren. Kan mer om maktspill, selvfølgelig. Og nok reddere på mange måter. Fordi det som du sier, Vigdis, hun står innenfor et tapsprosjekt. Fordi datteren skal løsrive seg. Og det skal døtre, det skal sønner også, men nå snakker vi om mødre og døtre. Og døtre skal, først så ligner de på mor, og elsker mor overalt på jord, og mor elsker dem overalt på jord, og så skal datteren utvikle seg som et eget menneske, og bli et autonomt individ, og det en så smertefull prosess for veldig mange. Og jeg tror det var det veldig før. Altså, det kanskje selvfølgelig noe, skal vi si, allmennpsykologisk, som går gjennom alle tidsepoker. Men det en... dette synes jeg et bilde på en veldig smertefull prosess, for det nesten umulig å frigjøre seg fra mor. Men det handler også om at mor redd, og det skjønner ikke døtre, at mor redd, og at mor et offer, eller har arvet noe fra sin mor, som har arvet noe fra sin mor, og at det liksom arvesynden i sju ledd også når det gjelder mødre og døtre. Og det tar tid, og hva skal vi si? Kan jeg si noe om det sånn litt personlig? Fordi som barn så forstår vi jo ikke følelsene våre. Vi skjønner jo ikke hva vi vil og hva vi føler.
Og vi forstår absolutt ikke mor, som er veldig mektig. Og vi forstår ikke at mødrene har en vulkan i seg, som du skriver om i den siste boken din, ikke sant? 15 år. At mødrene har en vulkan i seg. I alle fall hadde mødrene det før. Altså, som vi tenker på våre mødre. Meg. Nei, jeg tenker på din mor. Og, altså, de gamle mødrene våre, ikke sant, som jo aldri fikk lov til å gjøre kanskje det de hadde veldig lyst til å gjøre. At det skjønner jo ikke barna, det skjønner jo ikke døtrene. At det bor noe mer i mor. Altså, mor er mor egentlig et menneske, ikke sant? Eller er hun bare mor? Altså, dette må vi jo snakke litt mer om, kanskje. Men vi skjønner jo ikke at mors taushet, eller omklamrende væremåte, eller hakking, eller kritikk, eller egentlig handler om ulykkelighet, og at man føler at hun føler at hun har ikke kommet til målet i det hele tatt, dit hun ønsket å komme. Og det er jo veldig vanskelig for barn og unge å forstå. Vi vet ikke det, ikke sant? Så du må jo lese 1000 skjønnlitterære verker, og alle Vigdis Hjorts romaner, og gå på biblioteket i årevis, og så må du studere psykologi i 8 år, og så må du være terapeut i 42 år, og da begynner du å forstå mor, liksom. Ja. Det er vanskelig. Ja, fordi at man føler seg så knuget av mor, som er knuget av mormor, som er knuget av sin mormor, og skammen og skylden. Dette var en fryktelig lang tale, beklager. Ja, men vi kan jo komme tilbake til det, hva mor skjuler, og hva kanskje... ja, godt. Ikke bare det mor skjuler, men kanskje det døtrene ønsker at mor skal skjule også. Men vi må jo slå fast at hun ikke er noen drømmemor, denne moren her. Men er hun ond, eller er hun vanligere enn vi tror? Vigdis, hva tenker du? Altså det... Nei, det jeg tenker er... Altså, jeg vil si både og, fordi at Thomas Bernhard er jo skarp i kanten og vil være det. Så elementer av denne moren er jo hos veldig mange. Men jeg tenker på et alternativ, ja, det er jo ikke et alternativ, for det som er veldig vanskelig er jo det at det man forstår, for jeg tror av og til at barn, også små barn, kan forstå faktisk at mor er redd, og lei seg, og sår, og ufri, og det er også noe du må bære. Jeg tenker at alle mennesker kommer, ikke sant, det ble fortalt her at en effekt på scenen er en sånn kjempedige koffert, og jeg tenker at det menneske, alle mennesker som har en barndom, har en bagasje. Større eller liten. Men og hele resten av livet handler om hvordan skal jeg bære den bagasjen uten å få slitasjeskader. Og da må du liksom prøve deg fram hele tiden. Men jeg tenker på den forståelsen, fordi det er også en kunstdiskusjon i dette stykket. Og det er ikke så lenge siden jeg så en feministisk utstilling, en utstilling på Henny Jonstad om feministisk kunst fra sent 60-tall, begynnelsen av 70-tall, amerikansk. Der var det en bitteliten video som heter Kjøkkenredskaper, uten lyd, og så er det en sånn hemmafru med krøller og forkle, og så står det eggedeler. Så ser du hun gjør sånn. Så er det gaffel. Så er det øse. Og så kniv. Og det er jo et fantastisk bilde på den situasjonen og liksom, hvordan hele kvinnebevegelsen vokste fram, og at kjøkkenredskaper kan være, er ikke uskyldige redskaper da. Og Thomas Bernhard tematiserer også kunstens rolle, men det kommer du helt sikkert til å være inne på her da. Så han har ikke et realistisk, men en kunstnerisk inngang til problemstillingen, tenker jeg. Men det henger litt i det siste, for hun snakket jo om at uansett så er dette, eller det var kanskje du som sa det, at dette er et tapsprosjekt for moren. Datteren kommer på et eller annet vis, kanskje, eller til å forsvinne, eller den ene er eldre, den andre er yngre. I dette stykket her så kommer det en forfatter, og moren værer jo fare med en eneste gang. Og så sier hun til denne forfatteren, «Jeg har lenket barnet mitt til meg, forstår du, og omvendt. Og vi trekker på disse lenkene alltid, for all tid.»
Og da tenkte jeg, Vigdis, det på grunn av disse lenkene at det vokser romaner ut av forholdet mor-datter for deg? Ja, det tror jeg. Men jeg tror nok samtidig at det finnes ikke det menneske i verden som altså, moren så mektig. Altså, nå det jo nesten vanskelig å si mor når du sier primær omsorgsfigur. Men hvis vi da tenker på den biologiske moren som bærer barnet som kommer ut, legges til brystet, og barnet skjønner umiddelbart at uten næring og omsorg fra dette mennesket, og selvfølgelig også far og resten av landsbyen, men først og fremst dette, så dør jeg, ikke sant? Og det viser jo at moren har en sånn gudelignende status i et hvert barns liv. Og noen mødre, kanskje særlig kvinner i den generasjonen som Bernhard skriver om, har kanskje aldri blitt elsket så hengivet av noen som de blir av et barn. Og dermed så kan noen, når det på en måte mulig, symbiosen egentlig skal opphøre, fordi barnet skal først slutte å die og så lære seg, så det noen mødre som holder igjen. Det ikke så lenge siden jeg satt på kafé, og så var det en ung mor med et barn på, la oss si, 5 måneder, og så skulle hun på toalettet, det var noen veninner som skulle passe, og begynner gutten å gråte, og så stråler moren opp. Se, han gråter bare, jeg går ut av et rom. Og så summa summarum, så tror jeg at alle mennesker blir ambivalente til det de avhengig av. Og den avhengigheten av mor, primære omsorgsfigurfar, skaper nødvendigvis en ambivalens. Og det blir det jo veldig mye kunst av den type ambivalens, selvfølgelig. Ja. Blant annet fra deg da. Ja, for det høres jo ikke så bra ut hvis vi går tilbake til de lenkene. Altså, det høres jo litt straffekoloni og slavehandel ut med lenker. Men det er jo, som du sier, også noe som veldig fint der. Altså nærhet, felles historie, omsorg, kjærlighet. Ja. Vet du hva? Jeg synes at du beskriver så nydelig, ja. Jeg synes flere psykologer burde skjønne det du sa nå. For det så godt sagt og godt tenkt, og det veldig riktig at det er en sår ambivalens i det, ikke sant? Så hvordan skal man løse det? Hvordan skal man løse det? Det veldig vanskelig å løse det, fordi at det et sinne der fra døtre overfor mor, og så det kjærlighet, ikke sant? Så det voldsom kjærlighet fra mor overfor datteren, men også et sinne, fordi man bindes fast. Jeg tenker på alle. Altså de gamle mødrene da, altså de gamle mødrene, altså vår generasjon gamle mødre, som jo virkelig, tror jeg, sto på kjøkkenet og bannet og nesten stakk gaffelen i veggen, ikke sant? Og var helt rasende på sin skjebne, for det var jo skjebnen til mange av de 50-talsmødrene da, som min mor var, altså som var en slave ved kjøkkenbenken, altså middagen skulle stå på bordet 16:30. Altså det var sånn, og det var jo, det var veldig vanskelig for et barn og en datter å forstå det sinne. Altså den der, hun hadde liksom, hva skal vi si, svart belte i taushet. Og rått altså, å vokse opp med det, ikke sant? Men det tar jo veldig lang tid for en datter å skjønne den problematikken, ikke sant, som du beskriver. At det en sorg der. Ikke sant? Over hva man har mistet og hva man ikke har fått realisert, og som jeg håper mye bedre for unge mødre i dag enn det var for våre mødre. Og den arven som, så jeg synes at du skriver fantastisk om i din bok 15 år, den arven som handler om, og der det en mor som forferdelig redd for mormor, og dette hva skal vi si, dette projiseres på datteren Paula, den unge 15-åringen, som gradvis forstår, dette kommer vi sikkert tilbake til, gradvis forstår at mor redd for mormor. At mor et barn. Mor et barn av mormor. Barn. Mor et barn fremdeles inni seg, ikke sant? Og redd for mormor. Og gjør alt hun kan for å tilfredsstille denne strenge, veldig overkristne, hare kalde mormor, som sikkert også har en koffert, en flettverkskoffert å bære på, ikke sant, som full av spøkelser og forferdelse. Men det spørs altså, hvor langt tilbake skal man gå, men det gjør jeg da, som terapeut, så det jo, så går vi jo tilbake i mange ledd. Og for meg så det jo sånn,
hvor mange kvinner jeg har snakket med som fra 50, 60, 70 og nærmer seg 80 år, og som fortsatt sliter med forholdet til mor, ikke sant? Og det å hjelpe dem til å komme løs fra det, og de skal jo da få, jeg skal jo da kjøpe når den kommer i pocket, da, Vigdis var 15 år, skal jo de få denne pocketutgave gratis på mitt kontor. Fordi jeg tror at alle mødre, døtre, alle er jo døtre, vi er jo døtre hele gjengen, skal kunne lese denne og forstå seg selv og sitt forhold til mor og sin løsrivelsesprosess. Og det betyr, det er aldri for sent. Du kan være 85 år og skjønne det, og det kan være ekstremt frigjørende å få en oppvåkning om du er aldri så gammel. Så du kan gå i grava med et sånt slags forsonthet, da. Så takk skal du ha for det. Da kan jeg jo minne om Vigdis Hjorts ord om at en mor er et mord uten det. Det er vel ambivalens. Men jeg vet, det kom litt til det du spurte, fordi denne moren sier også, og det litt interessant som jeg lurer litt på, og det jeg er den fryktelige moren din, ikke sant? Trykker barnet sitt til seg, så det kveles. Og jeg har lurt på litt sånn, fordi det kan jeg kjenne meg igjen i, at jeg har prøvd å liksom løse min arv ved at jeg skal være veldig åpen om min egen feilbarlighet til barna, og så tror jeg at det er løst. Men det er det jo ikke, ikke sant? Jeg har sagt sånn, for jeg har alltid drukket for mye når de har vært små, og så har jeg sagt, du må bare gå og snakke med lærerne om det. Jeg vet. Du må bare snakke med andre voksne. Jeg har vært litt sånn politisk korrekt, men det løser jo egentlig ingenting, og jeg tenker på at det blir veldig tydelig her i dette stykket til Bernhard, at hun sier, ja, jeg er den fryktelige moren din, jeg kveler deg, ikke sant? Så har hun liksom fri til å fortsette da. Så det er interessant med det at man kan bruke det at du erkjenner feilene dine vi har fortsatt å maktmisbruke på en måte da. Synes du at mødre får litt for mye tyen, Sissel? Ja, jeg synes jo det. Jeg synes jo det. Hender det forresten at mødre og døtre kommer sammen i terapi? Det kan være veldig fint. For det er jo den problematikken, altså er mamma virkelig et menneske? Det er en viktig problematikk, fordi som barn og som liten datter og som ungdom og ung voksen så ser du ikke moren din som et menneske, men du ser henne som moren din. Og du vet ikke at det bor en vulkan i henne da, som du skriver veldig nydelig om, ikke sant, i boken din. Du vet ikke hva hun skjuler, hva hun har gjennomgått, hva hun strever med. Og det tar tid å skjønne det, og noen skjønner det aldri. Altså, noen døtre skjønner aldri at moren er et menneske, ikke sant? Og det gjør også at du aldri blir fri. Altså, da blir du et barn hele ditt liv, altså, til du går i grava, ikke sant? Så det å skjønne at mor... altså, det å forsone seg med mors tilkortkommenheter, da, er et frigjøringsprosjekt. Altså, og det synes jeg du viser veldig godt i den nydelige boken din, 15 år, at fordi... Selv om Paula er knuget på alle måter, ikke sant, og kjenner at hun er helt bedøvd for nesten ikke puste i det hjemmet. Altså hun sier det er veldig fantastisk det du sier. Hun sier, du sier, altså du skriver, og ikke, altså hun kunne ikke verge seg mot hjemmet. Hun kunne ikke verge seg mot rommene, mot stua og kjøkkenet. Hun kunne ikke verge seg mot stemningen i hjemmet. Husker jeg veldig godt selv. Altså, du beskriver hvordan Paula sliter med hvordan tunge stemningen i hjemmet, mors tunge stemning i hjemmet, den hysj og det tæret på henne. Du beskriver at det tærer på henne. Noe jeg husker veldig godt selv, altså det å komme hjem var ikke gøy. Det var ikke hyggelig. Altså, det skulle være jul, det skulle være juletre, det skulle være ribbe og surkål og brunet saus, sånn mel som du svidde i panna, Gud bevare, ikke sant, og sånne ting. Man måtte stålsette seg på dørterskelen.
för att komma hem där för att de rummen hade tärit. Ja. Men det tar tid att skönna det och detta skönna det du ger ju Paula möjligheten att förstå det. Till att förstå att men att det inte var ondskap. Att inte det var slemhet, att inte det var med vilje, men att det var morens egen arv då som lagde denna tärningen. Ja. Det syns jag du beskriver fantastiskt. Därför så tänker jag att det är en psykologibok för alla döttrar i alla åldrar från 15 till låt mig säga 85 år då. Men jag tänker i alla fall det jag har ju skrivit en hel bok som heter Är mor död? Mm. Men frågeställningen är ju snarare kan mor dö? Nej. Nej. Det är helt riktigt. Och det du beskriver i den boken är också helt fantastiskt hvordan då för det är en väldigt avvisande mor. Hvordan man kan bli helt desperat besatt av att få anerkännelse av mor, ikke sant? Altså, til og med datteren der, hun går ut i ytterligheter og står og lurker på baksiden av hekken, ikke sant? For å se når mor kaster søppelposen i søppelkassa, så napper hun med seg søppelposen som mor har kastet i søppelkassa. For å se hva som er i mors søppelpose, så vil Nickersen er datteren etter å finne ut hva er det med mor? Ja, fantastisk. Men jeg er veldig hektet på mor, altså. Jeg startet jo dette med å spørre om du synes at mødre fikk mye tyn, og da egentlig så tenker jeg at vi skal kanskje se på det, dette her med at mødre kanskje har noen hemmeligheter for barna sine, og at barna kanskje heller ikke ønsker å få innblikk i de hemmelighetene. Men du har jo også skrevet en bok som heter «Men størst av alt er begjæret». Kan ikke du lese litt for den? For da føler jeg at da går du rett inn i den problematikken, da, at det skal veldig lite til før en mor trår feil. Ja, det er noe med det. Ja, takk skal du ha for det. Jeg tenker på alle klientene jeg har sittet med på mitt kontor. Det er som en elv, og den elven heter ofte mor. Særlig kvinnene sliter med mor. En mor som kan være død for lenge siden, men som roper fra graven. Par sliter fordi mor var kald, overbeskyttende, selvopptatt, fjern, invaderende, dum eller gal. Alt mor gjorde feil projiseres på partneren. Mor stikker seg fram hver gang ektefellen gjør noe som ligner på noe mor gjorde. Amygdala, hjernens alarmsentral, slås på bare det dukker opp en flik av noe som kan minne om mor. Mange blir aldri ferdig med mor. Mors feilbarlighet er et evig tema. Alle ens plagsomme tanker og følelser skyldes mor. Jeg husker jo hvor mye sintere jeg var på moren min enn på far. Hvor urimelig og kritisk jeg syntes hun var. Hun utbrøt innimellom fortvilet og rasende. Hvorfor må jeg alltid være huggestabbe? Hvorfor synes du at faren din er bare snill og grei? Jeg måtte arbeide iherdig med å tøyle min hjernekvern for å slutte å hamre på mor i tankene. Jeg måtte få innblikk i at det faktisk var den snille faren min som hadde sviktet henne flere ganger. Derfor hennes lukkethet og bitterhet. Det tok meg mange år å skjønne hvor store forventninger vi har til mødre. Jeg tror at det er mange som kjenner seg igjen i akkurat dette her, og særlig de forventningene til mor som styres av at vi absolutt ikke vil vite for mye om henne. Og hennes, du kaller det naturlig sammensatte menneskelighet, som du skriver litt senere ut i denne boka her. Men hva er det vi ikke vil vite? Og hvorfor vil vi ikke vite det? Ja, vi vil ikke vite om mors begjær i alle fall. Og vi vil ikke vite at hun noen ganger ikke tenker på barna sine, men er opptatt av andre ting, begjæret sitt, jobben sin, tankene sine, følelsene sine, at du har skrevet fantastisk om det. Det vil ikke barn vite. Altså, fordi barn vil at mor skal være der for dem, og ikke ha farlige tanker om livet, om kroppen og andre om menn. Andre menn enn far, for eksempel. Det er sånne ting. Men hvorfor er det sånn?
fordi jeg synes Vigdis svarte veldig godt på det I sted. Hun har allerede svart på det. Ja. Ja. At mor har jo, på en måte dronningen I barnets liv fra første stund. Selv om man nå opererer med begrepet... Ja, men dronninger har jo også et sexliv. Ja, det vil vi jo ikke vite noen ting om. Sonja må jo bare ikke ha det. Hun bare fjellgeita og mor Norge, liksom. Og vi vil ikke vite noe om det. Nei, det, jeg tror at vi det et lukket kapittel. Det en lukket rom. Det der med mors sammensatthet og mors motsetningsfylte indre liv og tanker og følelser. Det vanskelig for barn. Men du mener vel ikke at gutter liksom gira på å høre om det uregjerlige begjæret til... Nei, de vil jo ikke høre litt om mor. Om mors, altså, de vil også, at, og det jo sorgen da, som for mange mødre, det jo når de gutta blir 13, så det ikke lov å klemme. Da det liksom sånn... Da vil de ikke ha klemme lenger, og da liksom at den avvisningen av mor, som en sorg for mor da, som noen ganger sier, nå har jeg en syvåring, nå kan jeg klemme han liksom, men snart det slutt. Men så Ygdis, i den romanen som heter Tredje person entall, så det en datter som heter Hulda, og hun vil jo absolutt ikke høre om mors utroskapshistorier. Hvorfor vil ikke hun høre det da? Nei. Hun har jo til og med blitt ganske voksen på det. Jo, men det jo... Nei, men det skal... Nei, men det jo... Da blir hun på en måte medskyldig I det, da. For da må jo hun... Og I dette tilfellet, hvis jeg ikke husker feil, så det jo hun den eneste av fire barn som moren betror seg til. Mm. Og da må jo Hulda lyve også for sin far, for eksempel, ikke sant? Altså... Og være med på det og når faren mistenksom fordi moren skal på universitetet så går jo da Hulda inn og liksom forsvarer mor og særlig før hun får vite hva mor egentlig bedriver når hun drar på universitetet på såkalte kveldsforelesninger Nei, så det jo å sette det jo å dra og det tror jeg vel dette vet ikke jeg noe om men jeg kan godt tenke meg det vel kanskje nok om å vokse opp I en familie, om at barn kan bli trukket inn I konflikter og bli tvunget, eller føle seg tvunget til å bli partiske I forhold mellom mor og far. Og det tror jeg særlig da, både I familier hvor mor og far fremdeles holder sammen, men også I skilsmissefamilier hvor man skal få barna til å bli enige om at far en skurk, og den nye dama til far jo forferdelig, og så videre. Slik at jeg tror, og det å ønske seg å ikke være del av de voksnes kamp, det tror jeg veldig mange barn har et ønsker, da. Ja. Jeg tror det veldig riktig. Og det, ja, det helt riktig. De orker ikke det, og de gjør... De utsletter nesten seg selv for å slippe det, ikke sant? Mm. Så truende... det. Og det har jeg jo sett mange ganger når jeg har jobbet med folk. Voksne barn og skilte foreldre, hvordan de har vært I den skyttegraven og slitt voldsomt med det. Å velge mellom mor og far. Ja. Mm. Så de gjør jo ofte sånn når det gjelder altså, foreldrenes merkverdige nye kjæresteforhold, ikke sant? Som jo kommer alt for tidlig noen ganger og alt det der. Det vil jeg ikke vite noe om, fordi det smusser til bildet deres av mammaen og pappaen deres. De vil ikke, og det veldig forståelig. Men det lettere med at far utro eller finner nye kjærester enn at mor det? Altså at man du skrev jo det på slutten av dette avsnittet, du leste at det lettere å være overværende og tilgivende I forhold til en far enn en mor. Alt far gjør greiere enn hvis mor gjør det. Sånn, men... med noen unntak, ja. Men jeg tror at det handler om... ikke det at tilknytningen til mor sterkere, men at vi har... Hele kulturen roper jo på at mor skal være kysk og ren, og være der for andres skyld. Men det begynner jo å jevne seg ut.
Fordi det evner seg ut. Ja. Det tror jeg, altså, liksom bare hele ordningen med delt omsorg gjør jo at, som er det mest vanlige i dag, og som jeg selv har praktisert, gjør jo at liksom sånn, den uken hvor far har det, så må han stå for alt. Ja. Kle på til bursdagsselskap med små piker og kjøpe gaver til. Sånn. Stryke kjole. Ja, stryke kjole. Så alt det. Men jeg tror nok at det også handler om det at det, den basiskjærligheten liksom, som er så basisk, som egentlig aldri går opp. Nei, går over. Og det vil si at når vi er så opptatt av det, så selv om vi hater dem, så har vi ømhet for og forståelse for at det finnes ikke noe rent hat mot foreldre, tror jeg. I hvert fall så er det slik at jeg kan kritisere min mor, min far, sånn. Men ikke gjør det du. Nei. Ikke kom du der borte fra. Kanskje jeg kan innvinne noen veldig gode veninner og så videre. Men jeg har ikke lyst til at andre skal latterliggjøre dem, for Nei. Da er det noe de ikke har forstått. Ja, jeg er veldig enig med deg. Men i arv og miljø så er det jo også en far som går et overgrep mot datteren sin. Og hun, jeg vet ikke om du kan si at hun tilgir ham, men hun bryter i alle fall ikke med ham på grunn av det. Men hun tilgir ikke moren som ikke griper inn. Hva tenker du om det? I den sammenhengen at liksom far kanskje slipper unna nesten lettere? Jeg tror da at i den romanen så er det slik at Bergljot opplever det som om faren på en måte har tatt det på seg ved hele sin holdning. At han, det er ikke han som liksom insisterer på at hun skal komme i juleselskap. Han tror han kjøper en bil til henne. At han senker blikket. At han ser ut som at det på en måte står skyldig i pannen på han på en måte. Mens moren er sånn, kan vi ikke være sånn vanlig familie? Men pappa sa at det er ikke sånn, ja, men ikke ta alvoret innover seg. Alvoret både for far og datter på en måte. Også farens ulykke, sånn som Bergljot leser det. Men denne insisteringen på at kan vi ikke bare være som en vanlig familie, at vi feirer jul på den måten. Og så at ikke ta det alvorlig da, for å nå er det ikke sånn i dette stykket sånn som jeg leser det, men jeg tror nok at hvis man har den følelsen av at liksom, med livet, det er en virkelig alvorlig sak. Vi lever her på jorda en sånn splitt sekund, og så døver alltid. Og så er det mange som går opp sånn, altså det er sånn, eller Brecht sier det veldig fint i et dikt, da, sånn der, jeg sitter i veikanten og ser på at sjåføren skifter ut et hjul. Jeg liker meg ikke der jeg var, jeg liker meg ikke der jeg skal. Hvorfor ser jeg på hjulskiftet med utålmodighet? Og det vi gjør sånn hele tiden, vi er dritutålmodige, men vi har et bittelite sekund på i livet, og så går det liksom ikke fort å se på klokken, det tjener også. Og det er jo sånn følelse at livet er en alvorlig sak, og du har dette eneste. Det at det da noen går rundt på en sånn søvngjengeraktig måte, blir veldig, det blir på en måte provoserende, at du blir så redd for å bli smitt av det, og jeg tror det er det moren, altså moren til Bergljot er så opptatt av de der småtingene og fasaden, at til og med noe som har en mulighet til en stor, alvorlig samtale om eksistensielle ting både med far og Bergljot, det blir bare fordufter i at vi gjerne vil se ut som en vanlig familie, og for øvrig Brecht igjen bare et kort som er så tankevekkende, for han sier sånn haiene unnslapp jeg tigrene jaktet jeg. Oppspist ble jeg av vegglusen. Av vegglusen. Ja. Og det er det at vi tror at det er i de store slagene vi skal prøves. Men det er ikke det. Det er kanskje i de små, når vi går på akkord med oss selv i det små. Da. Og hvis du vokser opp i en atmosfære, som Bergljot gjør, hvor det går på akkord, på akkord, på akkord, med sannhet, med viktige ting, så må du kanskje ut av det for ikke å bli smittet av det. Eller man er redd for å bli smittet av den der at oppspist ble ikke engang en løve, men av vegglusen. Det er så sant. Du skriver, men du skriver også den. Ja, det er fantastisk. Det er veldig sant. Men du skriver det veldig nydelig om dette i den nye boken din også, 15 år, hvor du sier om Paula. Hun hadde en følelse av at det hastet. At om hun ikke klarte å stanse det hun ikke hadde ord for, ville det være tapt som hun ikke hadde ord for.
at hun var på vei til et sted hun ikke ville være, og at om hun fortsatte på den veien i en slags bedøvelse, ville hun bli, ville hun kunne bli som dem, som mor, som far, som søsteren, foreldrene altså. Og så sier hun til seg selv, nå var det tenkt. Nå hadde hun tenkt det, rett og slett. Og dette er, tenker jeg, en veldig klar parallell til dette teaterstykket, hvor forfatteren sier til moren i stykket om foreldrene, fordi de ville han skulle bli arkitekt når han ble forfatter, de tok på meg en jakke og sa, dette er den livsvarige jakken for deg. Jeg tok den av. De tok den på meg. Jeg tok den av. De tok den på meg. Jeg tok den av. Det er det du beskriver, ikke sant? Ja, og det, han beskriver det, altså, din, altså Bernard beskriver det, og du, Bernard beskriver det, og du beskriver det fantastisk i denne boken, denne oppvåkningen. Det å, men man må skjønne det. Og det å skjønne at man er på vei inn i bedøvelsen, eller at man har fått på seg en jakke, eller fått en jævlig tung koffert, som man må drasse på til døye en dag. Altså det å skjønne det, det tar sin, altså krever sin kvinne, ikke sant? Noen må gå i terapi mange år for å skjønne det, noen må studere psykologi, noen må lese veldig mange bøker, noen må skrive veldig mange bøker, noen må ha noen veninner de kan snakke med. Takk og lov at vi har det, da. Noen av mine sitter her, og resten er det noen av de som sitter her, Bjørg for eksempel, hun likte mora mi. Og det er bra. Vi må inn på dette her med alle disse småtingene i det daglige livet som fører til så veldig mye irritasjon. Jeg sendte en sms til døtrene mine og sa, hva er det som irriterer dere med meg? Og det er ganske smått, jeg må si det. I alle fall, de turte ikke ta inn meg. Men altså, for eksempel, datteren min sier at det er når jeg sier til henne, har du lyst til å dekke på bordet? Da, det hun hører da er snikvennlighet, som om hun har et valg. Og når de merker på meg at jeg mener noe veldig sterkt, og så sier jeg, ja, kanskje det var en god idé. Eller klassikeren da, åja, skal du bruke den kjolen der, ja. Men hvorfor? Altså, dette er jo samtaler som vi kunne hatt og sagt til hverandre uten at noen hadde reagert i det hele tatt. Hva er det med den samtalen som gjør at det plutselig smeller? Snikvennlighet synes jeg er veldig godt ord. Snik. Jo, ja. Nei, jeg tenker vel at jeg opplever det sånn at jeg har jo voksne barn og barnebarn og sånn, men jeg opplever nok at jeg stadig vekk blir satt på en form for kjærlighetsprøver, hvor jeg skal bevise min kjærlighet, og som igjen gjør at man av og til kan bli veldig trett av å være mor. Fordi du er litt sånn der, og nei, men må jeg igjen bevise det? Og det kan bevises for eksempel ved at man da veldig gjerne vil på en måte, ja, hente barn i barnebarn i barnehave, eller ikke bli full da og da, sånne ting som er veldig krevende for meg, men når det jeg merker at det betyr mye, altså når de kan fremkalle gråt, så er det ikke fordi hendelsene, men at det er blir satt med prøve, og det kan godt hende da, og da kan jo jeg få den tanken at har de egentlig vært så, er de så usikre på min kjærlighet at de fremdeles trenger kjærlighets, at jeg skal på en måte bevise den, kanskje de i bunnen er litt utrygge på meg, og jeg har jo gjort mange dumme feil, så jeg føler jo at det er kanskje også et reparasjonsarbeid man som mor tar på meg, men som jeg også selv er ansvarlig for at jeg sitter der med, fordi så man altså, vi er glad i mødrene, men noen har større grunn til å være misfornøyd enn andre, og noen har tatt seg friheter som åpenbart har gått på bekostning av barna, meg selv inkludert. Og det tror jeg nok at da jeg sitter nok og føler at jeg har litt sånn, jeg må jobbe litt enda for det. Altså. At du er på prøve fremdeles.
Ja, jeg nok litt på prøve fremdeles. Men jeg synes det enormt befriende når døtrene selv får barn. For da får de en større forståelse for det kompliserte forholdet. Mm. Det skjer et skifte der. Mm. Det tror jeg veldig sant. Det vanskelig å ha, noen ganger å ha barnløse klienter som 40 år og som rasende på moren sin på 40. året. Ja, det det altså. Fordi, og det går ikke an som terapeut å si at du ville skjønt mer hvis du hadde hatt barn, så ville du også forstått at det å være mor kan være et slit, og at du ikke alltid klarer å være omsorgsfull og omfavnende og grei og sånn, men det kan man jo ikke si. Men det ganske vidunderlig når de da får barn i sen alder, altså voksen alder, og hvor de plutselig skjønner at de får en slags fellesskap med den innmari slitne gamle mora si på 70 år. Mm-hmm. Det opplysende. Det en oppvåkning i det. Men dette et veldig vanskelig tema i vår kultur. Altså. Mm. Hvorfor det det? Nei, det veldig vanskelig å si til noen i vår kultur at det noen erfaringer du ikke har. Og hvis du hadde hatt de erfaringene, så ville du skjønt noe mer av livet. Det frekt å si, ja. Fordi at alle skjønner jo alt om livet. Men for meg, så, jeg tenkte veldig det som terapeut, da jeg ikke hadde barn, at det noe jeg ikke forstår, det noe jeg ikke forstår, det noe jeg ikke forstår. Og det var helt riktig, at det var noe jeg ikke forstod. Og etter at jeg fikk barn, så skjønte jeg veldig godt hva det var jeg ikke hadde forstått. Ja. Men det et veldig sårt tema. Og jeg vet, det hører jo ikke hjemme her egentlig, men samtidig så gjør det det. Men synes du av og til at det litt vel lettvint å legge skylda på mor? Ja! Jeg synes det. Altså, synes det. Men samtidig så det litt sånn... når du... Altså, jeg har jo masse med par som slåss hele tiden og stikker hverandre med kniv, ikke sant? Og det jo helt forferdelig. Men samtidig, så, de som fortsetter å slåss, der det kjærlighet. Der det fortsatt en tilknytning, en varme, en, sånn, en fortvilelse da, og et forsøk på å nå hverandre. Og det klart at når du sinnet på mor og forventer mye av mor, så handler det også om at det kjærlighet. Hvis du ikke forventer noen ting av mor lenger, og du liksom helt droppet mor, eller så, så er det klart at det slutt. Men så lenge du forventer noe av mor, da, så tenker jeg at vi får være litt takknemlige for det. For det, i det ligger et voldsomt sånn, et krav om, eller sånn, i det ligger en kjærlighetserklæring. Da, at jeg vil ha noe mer av deg, og jeg trenger deg. Og jeg blir ikke glad uten at du gir meg det jeg trenger. Og så, ja, sånne ting. Hva tenker du? Nei, jeg tenker at det helt sikkert liksom sånn lett å gi skylda på opphavet helt generelt. Da, ikke sant? Altså, da er det jo veldig mange ting du slipper å på en måte arbeide med, fordi alt plassert der. Men jeg tenker sånn, det en sånn sering som går at jeg fikk et problem av min mor, men jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre med det, så jeg ga det til mine barn. Ja. og det å liksom, på en måte, hvis du skjønner at det det du i ferd med å gjøre, så har du en oppgave i hvert fall i forhold til barna dine. Da. Så det å på en måte bli bevisst om en dårlig, eventuelt dårlig arv, og jobbe med deg selv for å på en måte, det kalles jo psykologien for smertetransport, men altså ta smerten din på deg for ikke å transportere den. Da. Og det synes jeg jo at de fleste mødre kanskje sa, og kanskje har dette noe med generasjonen å gjøre, med at noen liksom har levd i en på en måte fortrengt smerte, og den som går rundt med liksom sånn fortrengt smerte og fornektelse kan av og til bli som en levende død, og det kan jo farge barna. Så det å på en måte ta det ansvaret med å prøve å løse opp i smerten, få hjelp, snakke med noen om det, slik at ikke den smertetransporten ikke foregår til neste generasjon, da. Det vel ok å prøve. Ja, jeg veldig enig med det. Og det et veldig godt begrep, smertetransport, altså hvordan det transporteres fra mormor til mor til datter, og hvordan på en måte stopper det. Ja. Og det, hvis du ikke
Hvis ikke mor klarer å si jeg fryktelig lei meg for det som skjedde, hvis ikke mormor klarer å si til mor jeg forferdelig lei meg for det som skjedde, du ble helt alene om den graviditeten den gangen, jeg skulle ikke vært så hard mot deg. Hvis de ikke klarer det, så må datteren ja, gå i terapi eller være heldig og få en sabla ålreit partner som, og noen gode veninner som man kan snakke med for å stoppe den smertetransporten til å, sitt eget barn, sin egen datter. Ja. En annen overgang er jo overgangen når datteren skal bli voksen. Altså det, du skriver jo om det i den boka som du har reklamert veldig for nå, nemlig 15 år, den revolusjonære våren, som Vigdi skal ut nå i sommer, og som du fyker bort i bokhandelen etterpå sammen med Sissel for å, hvis noen vil kjøpe og få en signatur. Men det handler jo om frigjøring. Og det vi er da, Paula, hovedrollen her, hovedpersonen, 15 år, er hun ikke det i grunnen hele? Eller, altså, hun begynner denne. Sånn 10-11, ja. Så følger hun. Ja, og da er det en scene som jeg tenkte du skulle lese litt fra, som jeg synes er fin, og da er det er både vår og forventning i lufta, men det er også lang fredag. Og det er Paula som forteller hva som skjer den dagen. De spiste i stillhet. Det var en alvorlig dag. Jesus var død og enda ikke stått opp igjen. Hun måtte ikke røpe at de ikke ba bordbønn til hverdags. At de bare gjorde det når farmor og farfar var på besøk. For om det kom for en dag, visste hun ikke hva som kunne skje. Ville de kanskje bli syke? Var så redd for å røpe det at hun snakket så lite som mulig, og fryktet at Lasse skulle røpe det. Heldigvis snakket han ikke så mye enda, men snart ville han gjøre det, og da måtte hun kanskje si til ham at han ikke måtte røpe det, og da kunne, for at da kunne noen bli syke, men kanskje øket det sjansen for at han røpet det, for det man ikke må si brenner i munnen, så man får lyst til å spytte det ut. Konsentrert spiste hun steik og poteter. Det pleide å hjelpe ved desserten. Skrekken slapp. Moren og Elisabeth bar ut. Hun gikk i kjelleren etter kremen, tente ikke lyset for at pæra ikke skulle dingle. Det måtte ha med elektrisiteten å gjøre. Hun kunne veien så godt at hun kunne gå den i mørket, og taklampa i entréen lyste den øverste delen av trappa opp. Hun støttet seg lett til veggen og kom ned, og gikk gangen bort og åpnet døra til det totale mørket. Og en overveldende følelse av dirrende eksistens falt over henne som et plagg som ikke kom nær, men som likevel beskyttet. Hun lukket øynene for å gi seg over til det sterke velbehaget som strømmet som bølger gjennom kroppen. Så var det over, like plutselig som det var kommet, og likevel bar hun det med seg sammen med kremen og håpet ikke syntes på henne, for det var sikkert ikke lov siden det var deilig. Kan du si litt mer om den overveldende følelsen av dirrende eksistens? Ja, altså, Paula har ofte sånne opplevelser, særlig ute i naturen, samtidig som hun er overveldet over, altså hun spør et sted, hvorfor har liksom Gud, som hun da på en måte ikke tror på, men som er et begrep i familien, satt henne inn i verden med denne lysten, denne trangen, når, liksom, når hun forstår at det kommer aldri til å kunne bli forløst, da. Sånn som de lever, ikke sant? Og så lurer hun på om har maurene det sånn, har dyrene det sånn, har alle det sånn, at det kommer et uforløst begjær og lyst. Og det er, da er det jo enormt med lidelse i verden, da. Men i forhold til det med løsrivelse og revolusjon, så er jeg litt opptatt av at, særlig dette som jeg nevnte først, at liksom, at det å forstå og erkjenne er en ting, men å få det til å bli handling i livet, og handling og endring, da. Det er veldig krevende og ressurskrevende prosesser, og det at liksom revolusjoner, både de personlige og de sosiale, de begynner lenge før de egentlige voldsomheter. I det dunkle og mørke, eller for å si det med en av Hemingways karakterer, når han ble spurt om hvordan gikk du konkurs? Hvordan svarte han på hvordan gikk han konkurs? Jo, på to måter. Først gradvis, og så plutselig. Og sånn tror jeg det er med løsrivelse. Ja. Altså. Først gradvis, og så plutselig.
Jeg tenker, Sissel, hvor mye hjelp du har i å lese romaner til gode forfattere. For jeg snilter jo på dem hele tiden. Ja, du gjør det. Ja, og særlig på Vigdis. Fordi... Så Geir Gulliksen. Ja, jeg snilter på Geir også. Jeg har det, ja. Men jeg synes jo særlig når det gjelder virkelig det kompliserte forholdet, altså kjærlighet, altså det, som er et grunntema i menneskers liv, så synes jeg du har... Ja, der er du en ener, og der, jeg har snyltet på deg voldsomt, altså. I alvor. Jeg hadde bare lyst til å si... Ja. Ja. Og det er utrolig viktig, tenker jeg, for oss som er psykologer og terapeuter, å lese mye. Les mye. Jeg leser mye, og være veldig opptatt av... Også fordi Freud sa jo det, gå til poetene, de forvalter sannheten, og det er faktisk helt riktig. Ja. Vi tre er jo noenlunde samme generasjon, må vi si. Vi vokste opp med mødre som var husmødre, og vi vokste opp i en tid hvor idealene virkelig forandret seg helt utrolig raskt. Så jeg er helt sikker på at vi har samme konklusjon når det gjelder mødrene mine, våre. Det er at vi vil ikke bli som moren vår. Mm. De var rett og slett ikke forbildene våre. Men de var jo også liksom resultatet av, av sine kulturelle forbilder. Og de liksom, utdannelse, jobb, karriere, egen inntekt og sånt var ikke aktuelt. Derimot da, å passe unger og vaske og stelle og ha maten klar klokka 16:30 når far kom hjem. Har dere tenkt på hvordan det var å være våre mødre? Mm-hmm. Masse. Ja, det tror jeg vi har veldig mye, tenkt mye på det. Men det var vanskelig å være barn og ungdom sammen med dem, fordi vi hadde denne... vulkanen i seg, som Vigdis skriver om, og som jeg tror også i dette teaterstykket, så er det også en mor med en vulkan, altså, som egentlig er veldig opprørsk, og som er egentlig forferdelig lei av alt det konforme og alt det prydelige og prektige, og det er en vulkan i henne, og det kommer frem mot slutten av det teaterstykket, som er veldig interessant. At det er noe, det er et opprørstrang der også, som denne datteren aldri har fått tak i. Nei, jeg tror ikke vi skjønte det. Altså, jeg skjønte det ikke før jeg var 30 år. Da skjønte jeg hva som bodde i moren min, og hvor jævlig lei hun var av å stå der med det som du beskriver helt fantastisk. Altså, all den maten, all den opphenging av tøy, vasking, sylting, safting, baking... Forrikål om vinteren, skinkesteik til jul, spekeskink og nypoteter på våren, altså alt det evighetsarbeidet som mødrene våre bedrev, og som vi så på som en selvfølge. Vi tenkte nok aldri på, jeg tror aldri jeg tenkte at jeg var ikke takknemlig nok for den jobben moren min gjorde i alle fall, og som alle mødrene der vi har vokst opp gjorde hele tiden. Og fedre som kom hjem med hatt som de hengte opp, og frakk som de hengte opp, og satt seg bare i vaska hendene, og satt seg bare skyfflet i seg, og så rett på sofaen for å snorke i halvannen time, mens vi stod på kjøkkenet og vaska opp. Det var jo utaknemmelig tid for kvinner, fordi det var jo også den perioden hvor kvinner ikke lenger hadde hushjelp. De hadde jo ikke pike, måtte gjøre alt selv, ikke sant? Og det tok meg veldig mange år som å skjønne det offeret, da. Som i alle fall moren min ga, og som hun aldri fikk takk for. Og jeg har også tenkt på det, men samtidig så tror jeg at det også er noe, fordi forandring skjer fra generasjon til generasjon, så jeg tror det er enormt allmett, altså dette er ikke liksom sånn et morskompleks eller foreldrekompleks, jeg bare tenker mot slutten å sitere, eller liksom fortelle om filmen av Roy Andersson som heter En liten due satt på en gren og funderte over livet, så er det to sånne leketøysellere som er veldig mislykkede, de er på distrikts ute i Sverige, og så kommer de en kveld, de har ikke solgt noen ting, sitter på hvert sitt triste motellrom, og så spiller den ene en sang om og om og om igjen, sånn, kjære lille vakre Anna, om du vil høre meg med sjel og hjerte til, sånn, og så flere vers, og til slutt så kommer vi til himmelen, hvor vi møter mor og far igjen, igjen og igjen og igjen, og han kollegaen blir så sinnet, så han banker på døren, liksom sånn, for å si, nå må du slutte, jeg skal sove, og så ser han til sin forbauselse at kollegaen gråter og gråter, så spør han, hvorfor gråter du? For jeg vil ikke møte mor og far igjen. Og det tror jeg vi kjenner.
Sissel Gran, Vigdis Hjort, løp ut i bokhandelen. Tusen hjertelig takk for at dere kom og snakket om mødre og døtre. Gjorde oss mye klokere, helt sikker på. Takk selv. Ja, takk selv.